Når Cecilie kom inn, så var hun nyutdannet, nysgjerrig på hva vi hadde å tilby, og satt seg inn i masse ting. Og hun har lært veldig fort, og fått veldig fort nye utfordringer. Hun ser litt av at hvis du er flink å håndtere mange saker, så får du mange saker. Cecilie, hun var en av de som stod i bresjen for å ha quizkveld her en gang, og litt forskjellige sosiale aktiviteter finner på. Hun er jo fast arrangør av Secret Santa. Det er jo litt typen da, at hun liker at det skal være kjekt på jobb. Hun er oppmerksom på ting, og hvis det er noe som mener her er noe gale, så tar hun tak i det. Og er jo opptatt av at vi skal være stolte av RamBase, og det er jo en viktig egenskap hos oss. Når vi er systemet sitt ansikt utad, så må vi jo stå for det.